Det eneste vi må tenke på at du skal planlegge tiden godt når du lager pulled pork, for det tar litt tid, men det laver seg nesten helt selv. Min variant er en litt sånn asiatisk influert sak, hvor jeg da bruker sort pepper, spisskummin, og også fermenterte sojabønner, ser ut som muselort. Dette tar vi sammen i en blender. Her har vi da fått en velduftende masse som vi har over i en stor kjele, i hvert fall litt av den. Og så tar du kjøttstykket ditt, gjerne da en svinenakke, og legger oppi. Og så drysser du resten av krydderiene over, og så gnir du dette godt inn så at det dekker hele kjøttet. Vi må jo selvfølgelig friske opp litt her også. Litt revet ingefær. Vi legger i en chili som jeg bare har delt i to, så den kan ligge og svette litt. Bare knuser 4-5 hvitløksfedd, og i med de så tar vi sojasaus. Og når vi nå bruker sojasaus, så slipper vi også å bruke salt. I tillegg til sojasausen skal vi også ha i litt ketchup mani, som er en søtere, mer krydret sojasaus. Litt eplemost. På med lokket, inn i ovnen, 125 grader i forvarmet ovn, ca. 4 timer til kjøttet løsner fra hverandre. Og i mellomtiden så kan du jo ta deg en sang. Når kjøttet er mørt og nesten faller fra hverandre etter ca. 4 timer, så tar du og legger det i en bakk eller et stort fat. Og så tar du skyen og har en kjele og koker litt inn. Og det vi da gjør med dette kjøttet, la det kjøle seg litt ned, så er det egentlig bare å begynne å skrape eller rive kjøttet fra hverandre med en skje eller gaffel. Når vi nå skal avslutte skyen, så tar vi litt koriander. Litt lime. Jeg har korianderen også i samme kjøttet. Og så skal vi smake til skyen med litt grann sesamolje. Og så kan vi bare nappe over litt grann av skyen. Og så kan du heller servere litt av skyen ekstra ved siden av på bordet. Så dette her, Rein, det var jo ikke så vanskelig. Og jeg lover deg, når du får dette her sånn, så kommer du virkelig til å treffe de høye tonene.